fornybar energi er energi fra en kilde som ikke går tom så lenge vi mennesker er her på planeten. I dag så bruker vi energi til så å si alt, altså til å kjøre bilene våre, til å varme opp husene våre, til å lage maten vår. Og den energien, den henter vi fra fossile brensler, olje, kull og gass i hovedsak. Men de kildene, de går før eller siden tomme. Fornybare energikilder er energikilder som vi kan fortsette å bruke og bruke. Den viktigste av dem er sola. Sola brenner ikke ut på 5 milliarder år enda. Vi kan fange inn solenergien med solceller. Vi kan også bruke den solenergien som lagres i havet og i atmosfæren, som bølgekraft og vindkraft. Kjernekraft er også en type fornybar energi hvis vi bruker den aller nyeste typen kjernekraft. Da har vi også brensel for lang, lang, lang tid fremover. Så fornybar energi er energi fra kilder som ikke går tomme på lenge, lenge.